7. Nå skal vi spille TV-spill, men ikke et hvilket som helst TV-spill. Dette nemlig Kinect, som har en sensor som oppfatter deltagernes bevegelser. Det skal konkurreres i rafting, og hvert lag samarbeider om å få en gummiflåte fortest mulig nedover en elv, og samtidig samle poeng på veien. Og det laget som til slutt har høyest poengsum, vinner øvelsen. Ja, hvor mye TV-spill blir det i en travel hverdag, gutter? Nei, jeg vet ikke. Jeg tenker nå, de liksom dobbelt så gamle som oss, så vi har sikkert et fortrinn der. Vi er jo vokst opp inn i... Vi er noen rakkere på Telex, men det kan hende vi tar det her. Kjetil, du har jo storskjerm i kjelleren. Ja, den har jeg ikke brukt enda. Så... Lasse er god på TV-spill, veldig god. Ja, dette blir spennende, men det er altså lag mot lag. Det er dere som skal begynne. Så da kan dere egentlig gjøre dere klare. Dere kan gå og sette dere i pausekroken. Da er altså 2 mann klar da, ombord i båt på et flatt studiogulv. Får vi se da, hvordan dette går. Vi er klar. Ok, jump to start. 1, 2, hopp! Begge mann opp, og langt hopp ned i elva. Og så skal det altså kjøres litt slalom da til å begynne med, det kan jo disse gutta. Så skal de være bortom en del av disse, eller så mange som mulig av disse punktene, ser vi. Og de har nå samlet 18 poeng så langt. Veldig bra passering. Og så over denne fjellknausen. De må dobbelthoppe for å komme ned på baksiden. Hopper igjen, og mer slalom. Det går veldig bra dette her, og så er det et skikkelig hopp. Og de lander elegant, kommer ned. Men hvor i all verden ble det av Kjetil da? Hvor er han hen? Han hoppet av bord, men han må komme seg opp tilbake igjen hvis han skulle kunne være med å fullføre løpet. Veldig bra sideveisbevegelse, og vi tar nok et hopp. Og det går veldig bra. Nå er Kjetil tilbake ombord. Hvordan det har skjedd, det vet jeg ikke, men han der er i hvert fall. Og de samler flere poeng, disse gutta. Så går det litt med knas og flas, og de drar med seg det meste. Men hovedsaken er at de sanker poeng, og de har altså nå kommet opp i 47 poeng, og det er ganske bra. Så er det slalom. Nok en slalomport som skal forseres, og så blir elva veldig smal, og vi ser at gutta jobber sidelengs veldig, veldig bra, full koordinering. Så kjører de på en port, porten flytter seg, og de gutta er fortsatt like hele, må hoppe, dobbelthoppe, kjempesprang, tar med seg masse poeng på vei nedover, og lander elegant i elva. Og så tar de med seg litt treverk, da, litt brospenn og sånn, men det gjør ingenting, for båten er i elva, det er hovedsaken, og de har sanket 80 poeng, og de passerer nok en port som de tar med seg, og så er det litt gress i elva, det går bra, og så må de passe opp for den der svære steinen, og det klarer de veldig bra, kjempeopp, dobbelthopp igjen, og de sanker poeng på vei nedover, 82, og elva blir striere, og det er masse poeng de fikk med seg her. 88 poeng er det, og nå er de vel snart fornøyd, tenker jeg. De begynner å nærme seg mål, og der hopper vi på dobbelthopp, og de er i mål, og veldig fornøyd. Your score. Yes! Det var bra. Ja da. Ja, Kjetil og Lasse får altså en score på 90 poeng. Ja, 90 poeng, det høres jo veldig bra ut. 100 høres bedre ut, men 90 er jo ålreit. Ja, hva syns dere om deres egen innsats? Det var kanskje litt dumt at du forsvant der. Det ramlet av båten, var litt dumt, men jeg svømte fort, jeg kom opp igjen. Det er veldig vanskelig å si hva som er en bra score på det spillet her, synes jeg. Ja, men det var morsommere å gjøre dette her enn å rafte på ordentlig, eller hva Jeg synes det, fordi jeg er veldig redd for vann og sånne ting. Så her var jeg trygt på et gulv, så det var artig. Så det var gøy? Jeg synes det. Ja, det er bra. Ok, 90 er altså scoren dere må slå. Ja, men vi må jo klare det. Men jeg var litt kjepphøy, synes jeg. Altså, jeg synes jo de gjorde en god jobb da. Så plutselig er jeg ikke så sikker på at vi skal ta denne hjem. Likevel, må jeg si. Jo, det er du. Det er jeg jo. Ja, det er det visst. Ja, det er det. Ja, men det er klart det. Klart det. Da er det bare å gå og gjøre seg klare. Ja, visst. Takk for det. Lykke til, gutter. Takk. Oi. Da er det altså en vel utført jobb da, fra Kjetil og Lasse. Får vi se hva disse lettbente bergenserne kan klare å få til. De er klar. Klar, ferdig. Og så kommer starthoppet. Ja, glimrende gjort. Fin åpning. Ut på høyre siden. Så er det portene som skal passeres, og poeng sankes. Litt gressvekster ser vi i elva, det går fint. Og de sanker poeng. Veldig, veldig bra åpning. 27 og nærmer seg 30 poeng. Tar med seg litt blomster og klarer akkurat å komme forbi bergvegger. Vi ser at elva smaler inn, og så er det et lite hopp. Det gjelder å være ombord nå da, ikke dette i vannet som en annen gjorde her i stad. Og dette går fint. Smal elv, mer poeng.
Suser nedover, fine sideveisbevegelser. De skal altså slå 90 poeng, disse gutta, og de er halvveis akkurat nå. Nok et hopp. Vi ser at de jobber fint. Dobbelt hopp igjen av disse gutta, og de suser nedover elven. Og de tar ikke med seg alt treverket som de andre gjorde. Ja, litt grann forresten, men det går bra. Og så hopper de ned, lander støtt og sikkert i elva. Passerer portene. Ja, vi ser det går veldig, veldig bra. Ja, nydelig. Ja, den porten forsvant veldig fort. Kjørte på, den trakk seg av gårde i porten. Og så er det smalt igjen. Og pass på nå, ikke på land for mye da. Dobbelthopper og kommer i elven igjen. Veldig bra kjørt. Og vi ser at de begynner å nærme seg 90 poeng. Her ser vi veldig, veldig bratt utfar, stup og foss, og de kommer veldig bra gjennom den og ned, suser ned. Og hva sier poengsifrene nå? De sier 85, og tar med seg litt treverk. Veldig, veldig bra. Runding i elva, og nesten inn i fjellveggen, hopper over, og jobber elegant, sanker masse poeng, og de er altså på 103 poeng, og det betyr at de slår Lasse og Kjetil i støvlene, men bergenserne fortsetter og skal vise hvor dominerende og hvor gode de egentlig er. Fantastisk kjørt av disse to gutta, som ennå ikke er i mål. De begynner å nærme seg 107 poeng, ser vi, og de tar med seg litt mer poeng, dobbelt hopp, og det betyr at de er i mål, og har vunnet helt suverent. 114 poeng mot Aamodt og Kjus' 90. Ja, jeg må henvende meg først til Aamodt og Kjus og si hva tenker dere om dette? Vi nærmer oss 40. Uff a meg. Det holder. Ja, det er bare å ta seg hatten. De gutta der som er i tenåra, de er jo helt rå på det greiene. Jeg får ikke gjort noe med det. Men det, 40 is the new 30. Ja. Gutter? For en fysisk utfordring da. Det er liksom ikke dataspill sånn som det var før. Jeg er utslitt. Men altså, du føler deg så dum. Altså, bare stå sånn foran TV-skjermen. Ja! Det var veldig gøy, men midt inni der så tenkte jeg, nå har vi drept oss 100-0 ut. Ja, og så mistet jeg ene linsen min. Men, Så kom det noen hidden combos der. og så tror jeg vi hadde god flaks. Ja, det var deilig å dra den i land. Deilig Det tror jeg på. for oss. Det skulle dere kjent på. Bård og Vegard de bruker altså søskenkjærligheten til å skaffe seg 7 poeng, og det betyr at stillingen nå er 17-11 til Ylvis-brødrene. Så nå må dere jobbe på, gutter. Vi skal ta en ørliten pause herfra, men kommer straks tilbake. Vi ses snart.